Men fra spøk til alvor. Når jeg var 14 år gammel, så skulle meg og en kompis ut på telttur i skogen. Vi skulle overnatte ute i skogen, og fra fredag til lørdag for aller første gang, alene. Vi sto med et sånt lite kjern, og så en liten sånn gressplen som vi kunne slå opp teltet på. Men det vi ikke visste, var at den dagen vi la ut på vår lille telttur, samme dag, så hadde det rømt en fyr fra Bergen kretsfengsel. Turen ut tok kanskje 3 timer, sånn at vi gikk jo ganske sent. Til slutt så kom vi nå fram, det går sliten. Slo opp telt og laget et bål, og grillet oss en pølse og preiket litt grann. Så begynte det å bli mørkt. Vi ble litt engstelige og bestemte oss for å gå inn i teltet og preike videre der. Og så sovnet vi. 1 time etter jeg hadde sovnet, så våkner jeg av at jeg er helt våt i hele ansiktet. Når jeg ser rundt meg, så er teltduken og soveposen, alt er vått og rødt. Jeg snur meg rundt for å vekke kompisen min, men så er han ikke der. Til slutt tar jeg mot meg, kryper til teltet for å se hva som skjer. Og når jeg snur meg rundt bak teltet, så står kompisen min helt stiv. Og i ene hånd så holder han en kniv, og i andre hånd så holder han en blåbærting! Gikk dere på denne gamle der? Å, herregud. Voksne mann for helvete. Han hadde blodappelsin. Det der trikset er det beste trikset jeg vet. Og da jeg var liten, jeg brukte det for det det var verdt. Og det som er bra med det trikset er at historien trenger ikke være skummel heller, vet du. Du kan si sånn, det satt en liten undulat på en pinne! Hva det faen igjen? Helvete, satt jeg på en pinne, faen.